Ok, da har vi lagt til navnene her, og vi skal begynne å finne bilder. Hvis du da går til Google Bildesøk og søker på Donald Duck Characters. Sånn, med H. Bruker litt tid på å vise det, for det er viktig. Så trykker du på bilder. Og så vil du sannsynligvis finne et bilde av han onkel Skrue der. Trykk på det. Når du får opp det bildet i Google Bildesøk med Google nettleser, så trykk du på det her, Comic Wine GameSpot. Jeg blir å legge inn en kobling til det her, uansett. For der har jeg sett at man finner en oversikt over de aller fleste figurerne som brukes i Donald Duck tegneserie. Så det vi kan gjøre da, det er rett og slett å ta de bildene her og så putte dem inn i tabellen. For når vi har lagt inn et sånt felt med attachments, så kan vi bare ta bildet og trekke det opp, og så drar du det over i den andre fanen der du har airtable. Så går du inn i der hvor det står Donald, så ser du at det kommer opp en sånn plusstegn akkurat når du står over det feltet bak Donald, og så slipper du. Da vil det ta litt tid før det bildet blir overført. Sånn. Og så kan vi gå tilbake til den siden der. Donald Duck Characters, Comic Wine. Så ruller vi ned, og så finner vi Dolly. Daisy Duck. Ta fatt i bildet. Hold inn musepekeren, og trekk det over i den fanen der du har airtable. Så slipper du det inn i feltet der det står Dolly. Noen ganger så går det sånn, jeg må lukke det inn. Sånn, og så går vi på igjen, så prøver vi. Pass på at du får det til. Ser du, det tar litt tid før den overfører. For den overfører faktisk hele filen og legger det inn i den tabellen der. Hele bildefilen. Den neste var Ole Dola Doffen, og dem her oppe, Huey, Dewey, og så videre. Ole, se om vi får det til. Så får den bare jobbe, så går vi til andre siden, og tar han Dewey. Og da fortsetter vi bare på samme vis, og så tar de rette figurerne over. Og han Louis. Mickey Mouse. Han har vi der. Det er kanskje ikke det beste bildet. Det er veldig gammelt tegneseriebildet av Mickey Mouse. Men hvis du skal gjøre det litt fort, så neste er Minnie Mouse. Nå finner du et stykke nede her. Også et ganske gammelt tegneseriebilde. Hvis du vil, så kan du jo bruker litt tid på å lete opp bedre bilder enn det jeg har her, men det neste var vel han Langbein. Eller, jo, der har vi han, Goofy. Bestemor Duck, Onkel Skrue og Pluto. Grandma Duck. Skrue. Uncle Scrooge. Det kan være litt knotet, men du må passe på at det står akkurat rett når du slipper det. Den siste er han Pluto. Takk ned her. Vi ser her. Hvor er du, Pluto? Oi. Der har vi. Det er jo hunden til han Mikke. Jeg vet ikke, nå for tiden, nå leser dere vel ikke Donald Duck lenger. Så nå har vi den tabellen vi trenger som vi skal bruke inn i tankevånd. Det som gjenstår nå, det er jo å hente den der application ID og base ID. Og så bruker vi tabellnavnet Donald i stedet for det som vi har brukt før.